kikket med deg. Kom og løp med deg! Det er et senter for utviklingshemmede, der vi har blant annet terapiriding. Vi er 33 stykker som bor her, og av de så er det vel 10-15 som rir. Nesten alle hester vi har hatt her har blitt veldig gammel, så de har det veldig godt. De går mye på beite og får gå på sommerferie i flere måneder. Og, ja. Så det er litt sånn gamle hjelp. Tunprinsen blir 30 år det neste år. Fra 2016 til vi går over i 2017. Da er han definitivt ikke ung lenger. Han er god ri på. Var en god ri på. Men jeg tror ikke vi har gjort det i dag. Hvis du ser, så har han blitt veldig avmagret. Men vi har han gående her så lenge det er akseptabelt. Vi har en del mennesker som er urolige og stresset, og så kommer de på hesten, og så finner de roen. For du får litt mer varme fra hesten, og så får de veldig mestring av at de kan styre dette store dyret. Og så har du alt som går på kosen og relasjoner, for å være med og stelle, og for å være med og møkke og lage det hyggelig. Og så hesten er en terapeut. Det var en fin ridetur. Hæ?